velkommen til en ny video. I dag så skal jeg kanskje starte en ny serie. Det kommer an på om dere liker det eller ikke. Det er i hvert fall noe som ligger liksom nært hjertet mitt da, i hvert fall. Og det er å stalke mennesker. Jeg er tidenes stalker. Og da snakker jeg ikke om at jeg er sånn crazy stalker girlfriend som passer på hvor alle er til enhver tid. Det er ikke det. Jeg er sånn at hvis jeg lurer på noe om en person, så ransaker jeg hele internett for å prøve å finne ut av det om den personen. Så jeg vil kalle at jeg er en god detektiv. Detektiv, man sier kanskje ikke det, man sier detektiv. Det er noe jeg aldri klarer å si. Jeg sier i hvert fall ikke espresso eller avokado. Nei, men i hvert fall, grunnen til at jeg tar det her i dag er fordi at jeg har da de tre siste dagene. Jeg har da sett ferdig Olsenmann Junior første kupp. Den har jeg selvfølgelig sett sånn 1000 ganger før. Hadde de 12 første episodene på DVD, så de kan jeg utenatt. De neste 12 kan jeg ikke like godt, men de har også sett et par ganger, så jeg er ganske ruttet på Olsenmann Junior, vil jeg si. Jeg hadde selvfølgelig også DVD-en av Olsenmann Junior går under vann, og Olsenmann Junior på rockeren, Olsenmann Junior på sirkus, blubububub. Jeg hadde alle, jeg kan alt, jeg vokste opp med Olsenmann Junior, og jeg er frelst. Det er ikke noe flaut. Det kan hende at dette blir en type serie. Det er egentlig fordi at jeg er stalker, og jeg har lyst til å finne ut ting om ikke bare Olsenmann Junior-folk, men også kanskje gamle MGP Junior-folk. Hvor er de nå? I dag så skal jeg altså da fortelle dere, fordi jeg har stalket det for lengst, for å si sånn. Skal jeg fortelle dere hvor de gamle, da snakker jeg da de første skuespillerne som var i Olsenmann Junior. Ikke, det har jo kommet nye. De kan jeg kanskje ta for meg en annen gang, men nå fokuserer vi på da de skuespillerne som var fra liksom den første TV-serien som kom i 2001 til Olsenmann på rockeren som var kanskje sånn 2004. De originale skuespillerne holdt jeg på å si til Olsenmann Junior. Det er de vi skal finne ut av. Hvor er de i dag? Hva er det de gjør for noe? Hvordan ser de ut? Det blir spennende, dette, ja. Det er sikkert en del av dere som allerede vet hvordan noen av de ser ut nå, eller hva de driver med. Men det er sikkert en del av dere som også ikke gjør det, som kanskje lurer bare, Ok, så Olsenmann Junior startet som en TV-serie, som en julekalender, så det er derfor det passer så fint at vi tar det her i jula. Den heter Olsenmann Junior første kupp. Den kom ut i 2001. Dere som ikke har sett noe av Olsenmann Junior enda, altså, dere har gått glipp av livet, jeg bare sier det. Gå og se alt sammen nå, med en gang. Gjør det. I disse filmene her, så møter vi da Egon, Benny og Kjell, og litt andre karakterer, men de er hovedpersonene. Egon Olsen blir spilt av Aksel Støren Aschem. Litt usikker også om man sier det navnet, men noe i den duren. Benny Fransen blir spilt av Lars Berteig Andersen, og Kjell blir spilt av Thomas Engeseth. Vi har også et par flere karakterer som jeg har lyst til å ta for meg, og det er da Dynamit Harry, som blir spilt av Jakob Skøyen Andersen. Disse skal vi finne ut av hvordan de ser ut nå. Hva gjør de for noe nå? Jeg vet ikke! Hvem har lyst til å finne ut av hvordan de ser ut nå? Jeg vil! Bra! Nettet, da gjør vi det. Egon Olsen, altså Aksel, han så sånn her ut når de spilte inn. Aksel, han ser sånn her ut nå. Litt mindre hår på hodet, men man kan fortsatt, man kjenner han igjen. Altså, det er lett å se at det der er Egon Olsen. Etter at han spilt Egon Olsen, så bestemte han seg for at, nei, skuespillet var ikke hans greie, så han har blitt tømrer og byggeleder. En hel omvending, men, altså, hvem skulle tro det? Aksel har også fått 2 barn, så gratis med livet. Det er noen som får det til. Det er gøy. Det var da Egon Olsen, han har gått helt vekk fra rampelyset. Vi går videre til Benny, hel Max Egon. Benny var min favoritt. Jeg må bare si, jeg må innrømme noe her. Jeg var superforelsket i Benny. Altså, ok. Fordi jeg fikk vite at han var fra Strømmen, jeg var fra Lørenskog, så det var sånn, vi er rett ved siden av hverandre. Og så synes jeg bare var så søt. Og så husker jeg at i Romerike så har vi et blad som heter Romerikeblad, eller Romerikesblad. Og der så sto det en artikkel da om, åja, nå glemte jeg å si hva han heter. Han heter da Lars Berteig Andersen, og det sto da en artikkel om han, hvor det var da et flott bilde av Benny, eller Lars da egentlig, men jeg følte bare, ah, Benny, my man. Det bildet måtte jeg selvfølgelig klippe ut, henge på veggen, og det bildet var på veggen min i flere år. Så ikke tenk på det. Det går fint. Lars er i dag 28 år, og ser sånn her ut. Også litt mindre hår på hodet, men altså, man kan se godt også at det her er Benny. Etter Olsenmannen så har Lars gitt norsk stemme til blant annet Harry Potter. Han har vært Troy i High School Musical. Han har sunget Du er med sekken i meg. Det er kanskje ikke sånn høres ut, husker ikke. Det er lenge siden jeg har sett High School Musical. Sammen med Valborg. Det synes jeg er kult. Men nå jobber han som filmprodusent, og har beveget seg bak kamera i stedet for foran. Det må være lov. Fun fact. Ok, da vi var og spilte inn julelåta vår. Forresten, spill den av 1000 ganger før du legger deg i dag. Takk for det. Da vi var og spilte inn musikkvideoen til julelåta, så var det sånn at han som var lys- og produksjonsassistent
under denne produksjonen her, det var Lars Berteig Andersen, a.k.a. Benny fra Olsenmann Junior. Og jeg ble starstruck, tørte ikke si noe, tørte så vidt å snakke med ham, han var verdens snilleste person. Jeg ble forelsket på nytt. Agnete, ro deg ned. Hvis du ser på deg, Lars, sorry, jeg er ikke en freak. Jeg bare, altså du vet når du møter folk du har liksom crushet på når du var liten, og så ser du det liksom når du er eldre, så får du fortsatt igjen den der, ikke sant? Så det er det jeg følte litt på. Og siden han var så snill, så ble jeg litt sånn, ah, søren ass, hvorfor ikke være så snill? Da bare ble jeg forelsket på nytt. Vi går videre til Kjell. Kjell Jensen, han ble spilt av Thomas Engseth. Thomas Engseth er 28 år, og ser sånn her ut i dag. Ikke verst. Han jobber som TV-regissør, og også bevegde seg litt sånn bak kamera. Det som er morsomt da, med denne rollen, er at Kjell Jolsmann er jo den pysete karen som ikke tør å være med på noen ting, egentlig. Men Thomas, som da spiller Kjell i de første filmene, han er stikk motsatte. Han er liksom hopper fallskjerm 20 ganger om dagen. Han er bestevenn med Herman Flesvig. Jeg har sett videoer av dem sammen. Jeg føler at de er prikk like, egentlig. Thomas har vært regi på både Tors og Greve for Nydalen og underholdningsavdelingen. Så han er ganske så humoristisk. Jeg møtte han faktisk på P3 Gull. Eller vi sto i kø og skulle hente jakkene våre sammen. Og jeg visste jo selvfølgelig at det her var Kjell Frolsmannen. Så jeg ble litt sånn, der er han. Og så snakket han til meg. Han sa, hva synes du om showet? Og jeg var sånn, det var dritbra, 10 av 10. Ja, fett. Og det var den samtalen. Det var nok for meg. Jeg synes det var helt fantastisk. Tusen takk, jeg er ikke en freak. Som sagt, hvis du også ser på deg, Thomas, sorry. Jeg bare elsker Olsenmann Junior, ok? Det må være lov. Ja, takk for det. Videre til Dynamit Harry, som er Jakob Skøyen Andersen. Han er 28 år. Han ser sånn her ut i dag. Jeg er ganske forelsket i han. Jakob er faktisk en av de få av skuespillerne som var med på Olsenmann Junior, som fortsatt driver med skuespill. Han har blant annet vært med i Kollektivet. Han har nettopp begynt med sitt eget program Hit for Hit, eller ikke nettopp der et år siden. Vært med i Julie Blodfjell, vært med på mye rart. Han driver også med teater. Akkurat nå så er han aktuell med Flashdance. Jeg har vært og sett den. Veldig gøy. Du er veldig flink, Jakob. Han er så søt. Jeg er veldig glad i Jakob, selv om man ikke vet hvem jeg er. Det går bra. Ikke tenk på det. Nå ser jeg at klokka blir mange. Har fortsatt ikke klokke på armen. Og jeg har faktisk ikke tid til å gå ta for meg resten av rollene, fordi jeg skal til Dennis og filme en annen video. Det viktigste er dekka, og det er det viktigste. Jeg må også bare si at jeg er ikke en stalker. Jo, det er jeg, men jeg er fortsatt snill. Hvis noen av dere som har nevnt i denne videoen er der ute, så kan vi godt henge. Hva sier du? Ikke tenk på det. Åh, jeg er så teit. Enda en fun fact, bare sånn før vi runder. Da jeg var på Love Island, så møtte jeg en fyr som heter Raymond, som er en av sjefene i TV3. Han var veldig hyggelig, vi pratet masse sammen. Og så nå, når jeg har sett på Olsenmann Junior, altså julekalenderen nå, så jeg på det, og så tenkte jeg, shit, Knut, som er en av hjelperne til Biffen, han var litt kjent. Er han en skuespiller, eller hvor er det jeg har sett han før? Jeg bare, det er noe kjent med han. Og da måtte jeg selvfølgelig stalke, som den stalkeren er. Og da fant jeg ut at det er jo fader meg Raymond, som jeg var på Love Island med, som er Knut fra Biffen-banden, og så har han ikke fortalt det til meg. Jeg ble sånn, hallo, det er jo det kuleste i verden. Så jeg ble litt starstruck på nytt, holdt jeg på å si. Jeg var ikke den jeg møtte han, men nå ble det. Det er lov. Ok, takk for meg. Yes, jeg håper dere likte videoen her. Sorry for at lyset har blitt litt sånn gradvis mindre, men sånn er det når man filmer i Norge. Wow. Yes, jeg håper dere likte videoen her. Hvis dere vil ha flere av jeg som har stalket folk og forteller dere hvordan de er nå, så trykk tommel opp, da blir jeg skikkelig glad. Kom gjerne med forslag under om dere finner ut bare, åh, jente, kan du finne ut hvordan de fra Linus i svingen er nå? Det kan jeg fikse. Det er faktisk en av forslagene som jeg tenker på at jeg kan gjøre. Så skriv i kommentarfeltet hvem dere vil at jeg skal finne ut mer om neste gang. Og så blir kanskje det her en serie. Sjekk det videoen her. Det er da jeg ser på gamle MGP Junior-sjanger. Mine topp 10 faktisk. Abonner, please. Ok, ha det bra. Liker dere meg? Nei, greit. Ok, ha det. Please abonner. Gjør det da. Vær så snill.